geschafft haben. Hätte den toten Widerständler nicht einfach fliegen lassen, oder? Er hat den ernsten Wein über. Verdammte Karre! Endlich läuft Öl aus. Mann! Das hätte es sein müssen. Hopp! Jeg trengte den her. Thank you.
Thank you.
Solveig? Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du. Vi er nødt til å stoppe det.